Vi bor i et land der naturen har vært generøs. Den har gitt oss rik tilgang til ressurser. Noe som har bidratt til å gjøre Norge til et av verdens beste land å bo i. Mange av ressursene ligger langt under havoverflata, dypt nede på kontinentalsokkelen. Sokkelen er en forlengelse av landet vårt, under havet. Og det er vår oppgave å forvalte verdiene og utforske mulighetene som finnes her, som olje og gass, CO2-lagring, havbunnsmineraler og havvind. Men å forvalte ressursene på den norske sokkelen handler like mye om samfunnet, og om deg og meg. Våres mål er å bidra til størst mulige verdier for oss alle. Det skal vi gjøre effektivt og forsvarlig ved å ta hensyn til helse, miljø, sikkerhet og andre brukere av havet. Dette ansvaret bærer vi med stolthet og ydmykhet. Men det krever også mye av oss. Det krever at vi utvikler oss hele tiden, at vi er nysgjerrige. Vi må lytte for å lære, men også dele vår innsikt med andre myndigheter og industrien for å bidra til bedre beslutninger. Vår innsikt sørger for at ressursene på sokkelen kommer hele samfunnet til gode. På den måten skaper vi mest mulig verdi. For deg, for samfunnet og for generasjoner som kommer. Velkommen til Sokkelåret 2023. Oljedirektoratet har hatt en lang tradisjon for å presentere perspektiv på norsk sokkel i begynnelsen av januar. Både om året som har gått, og om fremtiden. 1. januar 2024 ble vi Sokkeldirektoratet. Som vist i filmen skal vi fortsette å se til at ressursene på norsk sokkel blir forvaltet til beste for fellesskapet. Det nye navnet signaliserer i større grad bredden i ansvarsområdet vårt. Samtidig som det reflekterer og anerkjenner de viktige oppgavene vi har innenfor utviklingen av nye næringer, som transport og lagring av CO2 og havbunnsmineraler. Det er likevel ingen tvil om at olje og gass vil stå for størstedelen av aktiviteten og så å si all verdiskapingen for sokkelen i lang tid. Men hva er egentlig en sokkel? Den norske kontinentalsokkelen er altså både innholdsrik og mangfoldig. I tillegg til olje- og gassressurser i verdensklasse er det kartlagt store områder med aktuelle reservoarer med betydelig potensial for å lagre CO2. Og lenger ute på sokkelen har vi kartlagt områder med store mineralressurser. Det var høy aktivitet på sokkelen i 2023. Det er 92 felt i produksjon. Det er 27 prosjekter under utbygging, og det ble boret mange leitebrønner. Olje, og spesielt gassressursene, spiller en stadig viktigere rolle i Europas energiforsyning. I fjor ble det inngått langsiktige avtaler om gassleveranser som viser at norsk sokkel vil bli viktig i mange tiår fremover. Og areal til lagring av CO2 er stadig mer etterspurt. Flere aktører utreder nå prosjekt som tar sikte på å etablere verdikjeder for fangst,
transport og lagring av CO2 fra Europa til norsk sokkel. Etter at Stortinget 9. januar åpner for at det kan tildeles areal for leiting etter og utvinning av mineraler på havbunnen, kan en se for seg at norsk sokkel i et lengre perspektiv også kan bidra til å styrke forsyningssikkerheten på viktige mineraler og metall. Det ble tatt mange investeringsbeslutninger i 2022, og alle disse prosjektene ble godkjent av myndighetene i fjor. De fleste prosjektene er nå under bygging og bidrar til stor aktivitet i leverandørindustrien. Dette viser at den midlertidige skatteendringen som ble vedtatt i 2020 har hatt en svært positiv effekt i norsk leverandørindustri. Flere verft har unngått nedlegging, og mange sikrer jobb i flere år fremover i store og små samfunn langs kysten. I tillegg vil gjennomføring av disse prosjektene bygge kompetanse og gi grunnlag for videre teknologiutvikling. Dette vil også bli viktig for utvikling av de nye næringene på sokkelen, både transport og lagring av CO2, havvind og mineraler. Alle utbygginger er viktige, og noen er viktigere enn andre. Et eksempel er Yggdrasil i Nordsjøen, en stor utbygging som etablerer ny infrastruktur i et større område på sokkelen. Denne infrastrukturen har en lang tidshorisont og legger til rette for utvikling av framtidige funn. Samtidig gir det insentiver til videre letevirksomhet. Her snakker vi om stor verdiskaping i et langsiktig perspektiv. Et annet eksempel er Irpa i Norskehavet, som er en havbunnsretning som er koblet opp mot Aasta Hansteen-feltet. Denne utbyggingen kan bidra til at vi etter hvert får bygd ut flere funn i et område med lite infrastruktur. Utbyggingen vil også stimulere til økt leteaktivitet i en mindre utforsket, men prospektiv del av sokkelen. Når det gjelder investeringsnivået fremover, ser vi en vekst fra 2022 til 2023 og 2024. Dette kommer i all hovedsak av at prosjektene som tok investeringsbeslutning i 2021 og 2022 nå er under utbygging. På figuren ser vi at pågående feltutbygginger bidrar godt til investeringsnivået fra 2023 og utover. Veksten i leteinvesteringer fra 2024 viser at det er en forventning om økt leteaktivitet fremover. Og sammenlignet med prognoser presentert i sokkelåret i fjor, ser vi en relativt stor økning i investeringene for 2023 og 2024. Dette skyldes bl.a. høy aktivitet i industrien, en svekket norsk valuta og kostnadsvekst. Men det skyldes også at enkelte prosjekt har akselerert investeringene, og at flere felt får forlenget levetid, og derfor må investere i oppgraderinger. Det blir viktig at operatørene jobber godt med å holde kostnadene under kontroll fremover. I årene etter 2007 har det vært boret mer enn 30 letebrønner i året på norsk sokkel. Det er formidabelt. I denne perioden er det gjort mange store og mindre funn som til sammen gir et solid bidrag til produksjonen i dag og i årene fremover. Leteaktiviteten har vært høy også i 2023. Det ble påbegynt 34 letebrønner. 23 av disse var undersøkelsesbrønner, der det ble gjort 14 funn. Og det er fremdeles stor interesse for de årlige TFO-rundene. Hele 25 selskap søkte på nytt areal i TFO 2023. Norsk sokkel har store uoppdagede ressurser, og jeg er veldig glad for at industrien fortsatt prioriterer å lete. Og at det blir gjort såpass mange nye funn. Det er viktig at det blir letet rundt infrastrukturen, slik at funn kan bli knyttet tilbake og skape verdi mens feltene fortsatt er i drift. Vi ser at små funn som raskt kan settes i produksjon ved å bli knyttet opp til eksisterende felt, ofte er svært lønnsomme. Det er kort tilbakebetalingstid, samtidig som det bidrar til å forlenge levetiden til moderfeltet. Feltnære funn bidrar i mange tilfeller også til å redusere utslipp per fat for feltene det blir knyttet opp til. Men vi skulle gjerne sett at selskapene utforsker mindre kjente områder mer aktivt. Skal vi ha håp om å realisere en større del av ressurspotensialet på sokkelen fremover, må selskapene i større grad tørre å prøve ut nye ideer i mindre kjente områder. Det er derfor veldig bra at det ser ut til å bli opp mot 10 letebrønner i Barentshavet dette året. Men det er også mindre kjente områder i Norskehavet, der det ikke er letet nok. Som følge av høy utbyggingsaktivitet på sokkelen er det ventet at olje- og gassproduksjonen vil være stabil de nærmeste årene. De nye feltene som kommer i drift kompenserer på kort sikt for lavere produksjon fra eldre felt. For 2023 ble produksjonen lavere enn vi ventet for et år siden.
Det skyldes hovedsakelig ikke planlagte og forlengede vedlikeholdsstanser på flere landanlegg og felt. For gassen sitt vedkommende fikk dette størst konsekvens for produksjonen i sommerhalvåret, når etterspørselen var mindre. I høst har gassproduksjonen gått for fullt, og spesielt november og desember var svært gode måneder. Foreløpige tall for desember antyder at det ligger an til ny produksjonsrekord for en måned. Dette er viktig nå som kulden har satt inn. En del av forklaringen på lavere oljeproduksjon er forsinket produksjonsbrønner, og at en del brønner så langt ikke har levert så mye produksjon som forventet. Som en konsekvens av alt dette er prognosene for de nærmeste årene litt nedjustert sammenlignet med tidligere produksjonsprognoser. Men produksjonen på norsk sokkel ser fortsatt ut til å nå en topp i 2025. Det er ventet at Johan Castberg skal komme i produksjon mot slutten av 2024, og dette vil gi en betydelig bidrag til produksjonsveksten i 2025. En av Sokkeldirektoratet sine viktigste oppgaver er å forvalte data fra norsk sokkel. Gjennom over 50 år med aktivitet er det samlet inn store mengder digitale data og fysiske prøver. Vår dataforvaltning er regnet for å være fremst i verden. Her står jeg midt inne i den store samlingen med fysiske prøver fra sokkelen i det som kan kalles for Sokkelens nasjonalbibliotek. Her er det lagret over 160 km med 1 meter lange kjerneprøver fra borehull, i tillegg til gass- og oljeprøver. I det siste har vi også samlet inn mye mineralprøver. Det er stor interesse for å studere og analysere slike prøver, både av industrien og av akademia. Vi har mange besøkende som vil forstå norsk sokkel enda bedre. Her er det rom for masse læring, enten du jobber med petroleum, CO2-lagring eller havbunnsmineraler. Vårt nasjonalbibliotek består også av store mengder digitale data, der det aller meste er tilgjengelig for alle. Mye av de digitale dataene er samlet i Diskos, som er en helt unik nasjonal database med undergrunnsdata, som ble etablert i samarbeid med industrien for snart 30 år siden. I 2023 lanserte vi en splitter ny Diskos, der dataene er flyttet opp i skyen. Dette gir helt nye muligheter for tolkning og avansert dataanalyse. I de siste årene har myndighetene endret regelverket, slik at store mengder data som tidligere kun var tilgjengelig for selskapene som samlet det inn, nå er frigitt og er tilgjengelig for alle. Dette er viktig for konkurransen på sokkelen. Vi er opptatt av at selskapene konkurrerer på grunnlag av kompetanse framfor hvem som har mest data. Det er god framdrift på arbeidet med transport- og lagringsinfrastruktur for CO2 som blir bygd ut av Northern Lights som en del av Langskip-prosjektet. Og det blir stadig større interesse for å lagre CO2 på norsk sokkel. Basert på eget arbeid har vi i direktoratet tidligere vist at det er et stort potensial for sikker lagring av CO2 på sokkelen vår. Siden 2020 er det tildelt 6 letetillatelser som nå blir utforsket. Og flere selskap utreder nå prosjekt som tar sikte på å etablere verdikjeder for fangst av CO2, transport fra Europa og lagring på norsk sokkel. I dette arbeidet bygger både vi og næringen på gode data og solid kompetanse om undergrunnen på sokkelen. Det er viktig å forstå samspillet i undergrunnen mellom produksjon av olje og gass og injeksjon av CO2 for å få til god sameksistens mellom disse aktivitetene. Dette er også en viktig del av vårt oppdrag. Samtidig skal vi se til at selskapene etterlever regelverket for å sikre at aktiviteten er forsvarlig. CO2-lagring kan bli en viktig ny næring på sokkelen, som også vil bidra til reduserte utslipp. Siden 2017 har vi gjennomført systematisk kartlegging av havbunnsmineraler på norsk sokkel. Basert på dette presenterte vi for 1 år siden en ressursvurdering. Sammen med konsekvensutredningen som ble lagt fram av Energidepartementet, var dette underlag for stortingsmeldingen om åpning av norsk sokkel for mineralvirksomhet, som regjeringen la fram i juni i fjor. Den 9. januar i år vedtok Stortinget å åpne norsk kontinentalsokkel for mineralvirksomhet. Det betyr at kommersielle aktører nå kan bidra til å få avklart om det finnes mineralressurser som er kommersielt attraktive å utvinne, og om utvinning kan foregå på en bærekraftig måte. Nå vil bli satt i gang en prosess for å utlyse og tildele tillatelser etter havbunnsmineralloven. Samtidig blir det viktig å videreføre ressurs- og miljøkartleggingen i statlig regi innenfor åpningsområdet. Vi planlegger 2 datainnsamlingshukt i løpet av 2024 i samarbeid med Norsk universitet. Utvinning av havbunnsmineraler
har potensial til å bli en ny og viktig næring på norsk sokkel, som kan være med på å sikre forsyningen av viktige mineral og metall i fremtiden. Kort oppsummert så har norsk sokkel fortsatt store muligheter innenfor både eksisterende og nye næringer. Den høye aktiviteten som preger 2023 vil fortsette gjennom 2024. Og kanskje aller viktigst, norsk sokkel vil være svært viktig for energisikkerheten i Europa, både i 2024 og i mange år fremover. Takk for oppsummeringen av 2023 på sokkelen og spennende perspektiver fremover, Torgeir. For å dykke litt dypere ned i dette har jeg fått med meg Kalmar, Kjersti og Erik. Først Kalmar. I presentasjonen nevnte Torgeir at det er tatt mange investeringsbeslutninger i de siste par årene. Hva betyr dette for aktiviteten på sokkelen fremover? Ja, I første omgang så vil det jo bety at norsk leverandørindustri har mer eller mindre fulle ordrebøker de neste 3-4 årene. Og så vil dette bety veldig mye for aktiviteten på norsk sokkel videre fremover. For eksempel så vil jo en om 3-4 år ha opp mot 15 nye felt i produksjon på grunn av dette. I tillegg så er det jo tatt investeringer på eksisterende felter som vil forlenge produksjonen og øke utvinningen, i tillegg til at det er gjort betydelige investeringer for å redusere CO2-utslippene. Så investeringene vil ha stor betydning både for energileveranser, verdiskaping og CO2-utslippene for norsk sokkel. Torgeir trakk jo spesielt fram Yggdrasil og Irpa som eksempler. Er det noen andre områder du vil trekke fram spesielt? Ja. Torgeir nevnte dette å etablere ny infrastruktur i nye områder, som selvsagt er viktig for å få til en god ressursforvaltning i alle områder. Jeg vil også nevne viktigheten av å investere på feltene som er i drift. Et eksempel der er jo investeringen i ny plattform på Valhall som ble gjort. Valhall har jo produsert over 40 år med olje. Nå legges det til rette for å produsere også gassen i området. I tillegg til at en også på en bedre måte blir nå gjort i stand til å gripe fatt i de store oppsidepotensialene som ennå ligger i Valhall. Vi ser, som Torgeir påpekte, en økning i investeringstallene fra 2022 til 2023 og 2024. En trend som vi følger prognosene også da vil fortsette i de neste årene. Kan du si litt mer om dette? Ja, dette skyldes i hovedsak at det blir tatt veldig mange investeringsbeslutninger på samme tid. Og det betyr at vi har mange prosjekter som pågår med sammenfallende investeringsprofil. Og veldig typisk er jo da at en øker investeringene for hvert år i det første året, og det er der vi er nå. Og så etter 2025 da, er det nok prosjekter i porteføljen? Ja, de investeringene som er gjort vil jo være, som jeg sa, viktige for å opprettholde det produksjonsnivået vi har i dag. Og vi tror jo at vi vil klare å holde det i 6-7 år fremover tid. Men i henhold til våre prognoser så vil en jo cirka fra 2030 møte en produksjonsreduksjon for norsk sokkel. Og det vil skyldes at mange av de store feltene som produserer mye, på det tidspunktet har kommet så langt ut i levetid at den er langt ut i halefasen. Og da vil det være krevende å erstatte den årlige produksjonsfallet med nye funn hele tiden, ettersom vi gjør stadig mindre funn. Men når det produksjonsfallet inntrer, og hvordan bratt det produksjonsfallet blir, det er veldig avhengig av hvordan aktive vi vil klare å opprettholde letevirksomheten, modning av nye funn og utbygging av de, i tillegg til hvordan aktive vi er i forhold til å investere på feltene i drift, for det er mange oppsidemuligheter ennå igjen der. Og hvor mange brønner ser vi da for oss i 2024? Ja, vi ser for oss at det blir en økning i forhold til 2023. I henhold til planene vi har mottatt fra selskapene, så tror vi at vi vil komme til å havne på mellom 40 og 50 brønner, sammenlignet med i 2023, der vi til slutt havner på 34. Vi hørte Torgeir nevne at de fleste funnene som ble gjort i 2023 er i nærheten av eksisterende infrastruktur, det vil si produksjonsanlegg og rørledninger. Og at det ofte gir svært lønnsomme felt. Hvorfor snakker vi som ressursforvalter også om dette med tidskritikalitet? Ja.
For det første så tenker jeg at det å utnytte ledig kapasitet i eksisterende infrastruktur vil være en viktig nøkkel for verdiskaping fremover. Men så er det jo sånn at leiting, modning, utbygging og produksjon av nye ressurser og nye funn, det tar tid. Så derfor så er det viktig at dette foregår tidsnok til at infrastrukturen i området kan brukes før det taler om avslutning og nedstengning. Så vi sier at vi kaller leiting for tidskritisk dersom det er sånn at vi mener at et område er lite utforsket, samtidig som infrastrukturen i området nærmer seg avslutning og nedstengning. Nå har vi snakket litt med Kalmar om at det er gjort mange funn i det vi kaller godt modne områder på sokkelen, Kjersti. Hva er grunnen til at det stadig gjøres funn i disse områdene? Det som kjennetegner sokkelen er jo det at den stadig har drevet teknologiutvikling som har gjort at vi har kunnet på en måte utnytte ressursene bedre, etter som vi har lært, erfart og nye behov har kommet til. Det gjelder også for leiting. Og de modne områdene, sånn som kanskje nordlige Nordsjø, der en har gjort mye funn i områder som en har letet i lenge, så er det jo det at en har klart å forbedre avbildingen av undergrunnen. Og det viktigste verktøyet i verktøykassen for en leteperson, det er seismikk. I nordlige Nordsjø så har en samlet en ny type seismikk, men også seismikk på en annen måte, som gjør at en får avbildet undergrunnen bedre, kartlagt prospektivitet på en annen måte, og dermed identifisert nye leitemål. Så det er altså åpenbart viktig å fortsette å lete i disse modne og kjente områdene. Men hva med leting i de litt mindre utforskede områdene? Deler av norsk sokkel er særdeles prospektiv, altså det betyr det er masse olje og gass der, og våre kartlegginger tilsier at det er store mengder ressurser som ikke er funnet ennå. Det meste av dette er i områder som ikke har letet så masse på, som i de mer modne områdene der vi har infrastruktur. Så det er behov for at vi gjør det. Vi er klar over at kompleksiteten er større der, og at usikkerheten dermed er stor. Så føler jeg meg trygg på at vi har en næring med både flinke, kreative leitefolk som er ivrige på å utforske og utfordre de etablerte sannhetene, og villig til å ta noe mer risiko for å finne ut av prospektiviteten i de områdene. Denne grafen viser at utslippene går ned, selv om produksjonen er på et stabilt høyt nivå fortsatt. Hva er hovedgrunnen til det? Først av alt så er det jo veldig gledelig. Det er den utviklingen vi trenger å se på sokkelen. Selskapene har utslippsreduserende prosjekt på gang, og i all hovedsak så er det relatert til at en legger om kraftforsyningen med kraft fra land. Erik, Torgeir viste jo litt av omfanget av de fysiske dataene som vi samler inn, men vi samler også inn store mengder digitale data. Hvorfor er dataforvaltning så viktig? For det første så har vi jo et nasjonalt ansvar for data fra norsk sokkel. Vi skal effektivt innhente, forvalte, gjøre tilgjengelig og formidle data, analyse, kunnskap om sokkelen. De dataene som vi samler inn, de utgjør et viktig faktagrunnlag for det arbeidet vi i Sokkeldirektoratet utfører, men de utgjør også et viktig grunnlag for næringene som er til stades på sokkelen. Vi deler data gjennom faktasider og faktakart som vi gjør tilgjengelig på hjemmesidene våre, sodir.no, og vi deler også data gjennom Diskos, som er navnet på det nasjonale datalagret for leite- og utvinningsrelatert informasjon fra sokkelen. Kort oppsummert så er data og dataforvaltning en viktig forutsetning for veldig mye av aktiviteten på sokkelen. Er det også mulig å sette en verdi på disse dataene? Våre analyser viser at Sokkeldirektoratets dataforvaltning bidrar med mer enn 1,5 milliard norske kroner i årlige besparelser for rettighetshavere og operatører på sokkelen. Besparelsene er i hovedsak relatert til tids- og ressursbesparelser, men det handler også om kvalitetsgevinster og innovasjon. I tillegg til dette kommer det ytterligere strategiske gevinster i form av økt sannsynlighet for funn av olje og gass, og det at vi enkelt kan tilby tilgang til høykvalitetsdata gjør at norsk sokkel er attraktiv, og at vi tiltrekker oss nye aktører.
Dataforvaltningen bidrar også i forbindelse med etablering av nye næringer, i forbindelse med vurdering av potensialet for lagring av CO2, så benytter han undergrunnsdata som opprinnelig ble samlet inn i forbindelse med leting etter olje og gass. Dette viser at dataene får nytt liv og bidrar i etablering av nye næringer. Det nye navnet vårt skal gjenspeile de oppgavene vi faktisk jobber med. Og blant disse er det som omtales som de nye næringene. Torgeir nevnte bl.a. CO2-lagring og havbunnsmineraler. Kjersti, kan du si litt mer om hva vi jobber med, og hvordan vi bruker den kompetansen vi har i Sokkeldirektoratet knyttet til disse næringene? Ja, det at vi heter Sokkeldirektoratet er veldig mye mer beskrivende for det som vi som etat faktisk jobber med, og har jobbet med i relativt mange år allerede. Vi ser at den kompetansen som er bygd på undergrunnen fra alle disse årene om olje og gass, det er veldig nyttig lærdom å bruke også inn mot nye næringer på sokkelen. Det mest nærliggende er nok det med lagring av CO2. Det er nesten det samme som å lete etter olje og gass. Og den kompetansen vi har, den brukes mer eller mindre direkte for å kunne gi råd på om undergrunnen er sikker for lagring av CO2. Når det gjelder havvind, så trenger vi også å gjøre undersøkelser som på en måte sier noe om egnetheten til undergrunnen for å kunne ha offshore-installasjoner. På dette klippet så vi noen av de mineralene og metallene som er hentet opp fra dyphavet på norsk sokkel. Kan du si litt om det? Havbunnsmineraler på norsk sokkel ligger jo langt vekke fra det arealet som er brukt til olje og gass på sokkelen, og det er en litt annen type undergrunnskompetanse. Vi har jobbet i disse områdene siden tidlig 2000-tall, fordi at den kompetansen som vi har på geologi faktisk var viktig når vi skulle sette grensene til Norge mot Grønland og Russland i nord. Det betyr geologi noe. De siste årene har vi samlet inn mye data, vi har bidratt til konsekvensutredning, og vi har gjort ressursvurderinger av disse ressursene på sokkelen. Uansett så har vi de siste årene bygd en solid kompetanse på havbunnsmineraler. Vi har hatt utstrakt samarbeid med akademia, og er i posisjon til å være en solid fagrådgiver på havbunnsmineraler. Så kjenner jeg når vi står her i Geobanken blant steinprøver og andre data som er hentet inn fra sokkelen over 50 år med olje- og gassaktivitet. Lite visste vi vel at de dataene også skulle være med å skape verdi for nye næringer på sokkelen. Men da gjør de altså. Takk skal du ha, Kjersti, og takk også til Kalmar og Erik. Vi kan slå fast at det både har vært et aktivt og verdiskapende år på sokkelen, og at Sokkeldirektoratet har en relevant og spennende framtid. Takk til dere som så på, og godt nytt sokkelår 2024.